I denne videoen skal vi snakke om samarbeid ved hjelp av et videomøteverktøy. Med et videomøteverktøy så opphever du jo geografisk avstand. Du kunne selvfølgelig tatt opp telefon og snakket med personen, men jeg synes det er mye koseligere å se de du skal samarbeide med. Og jo viktigere, jo lengre samtalen blir, jo viktigere føler jeg dette blir. I denne videoen skal vi gå gjennom ulike forskjellige møteverktøy. Men det enkleste er ofte det beste. Og det første programmet vi skal se på er det som er vår favoritt. Det heter whereby.com. Slik ser det ut når du kommer inn på startsiden til Whereby første gangen. Egentlig så er det en betalingstjeneste, men de lar deg få tilgang til ett rom gratis, og det rommet har du så lenge du vil. I det rommet så kan du samarbeide med fire mennesker på video. Og da må du rett og slett gå inn og opprette en bruker, og så opprette navn på et rom som du bestemmer selv ved å trykke her på Get Started. Så må du opprette kontoen, og så må du bestemme hva som kommer etter Whereby. Så det som her heter Magnus Nord kunne vært navnet på rommet mitt, og da kunne jeg alltid gitt fra meg whereby.com/Magnus Nord. Vi møtes der for å samarbeide. Jeg har kjøpt meg proffversjonen av Whereby, og på MOOC-ene på Høgskolen i Østfold så bruker vi whereby.com/HiofMOOC til å veilede studenter. Det er ingenting i veien for at du bruker gratisversjonen. Det som er forskjell i betalingsversjonen, det er at du kan ha flere, opp til 12 brukere inne i rommet samtidig, og en del andre ting. Da har jeg fått med Ole. Hei, Ole! Hei, Magnus! Ok, la oss titte på hva vi kan gjøre for noe i dette verktøyet Whereby. Enkelt og greit, vi anbefaler likevel at man bruker nettleseren Google Chrome eller Firefox når man bruker dette verktøyet. Vi har litt dårlige erfaringer med andre typer nettlesere. La oss titte først nede på skjermen hva vi har der. Der har vi en chat, så hvis jeg trykker på Open Chat, så kan for eksempel Ole sende meg en melding på chatten. Og her ser vi at Ole skriver, og han kan lime inn lenker og dele filer hvis han måtte ønske det. Nå kunne jeg for eksempel valgt at vi så på denne videoen sammen hvis jeg hadde ønsket det. Jeg går nå og lukker igjen chatten på denne måten. Her nede så er det viktig å trykke på mikrofon på og kamera på. Det er da i forhold til å slå på lyd og videobilde. Første gangen du går inn i programvaren så spør programvaren om den får lov til å bruke mikrofon og webkamera ditt, og det i alle sånne typer programmer så må du si ja til det for at dette skal fungere. I betalingsversjonen så kan man gjøre opptak av det vi gjør, men det kanskje mest spennende det er dette muligheten til å dele skjerm. Og jeg ser for eksempel for meg at vi for eksempel skal kunne samskrive om et dokument mens vi har et videomøte. Ole, kan ikke du dele og vise oss et dokument? Her på denne måten så kan jo nå Ole for eksempel highlighte deler av teksten i forhold til det vi snakker om. Og hvis Ole hadde gitt meg en delingslenke på chatten, så kunne vi jo skrevet samtidig inn i dette dokumentet. Og disse tjenestene med å dele skjerm og chatte, det finner vi igjen i de aller fleste andre videoverktøy også. Skype kommer nå mer i to forskjellige versjoner. Til venstre så ser du Skype, og til høyre så ser du Skype for Business. Som privatperson så er det kanskje enklest å bruke Skype. Her oppe så kan du skrive inn navn på de du søker opp, eller prøve med e-postadresser. Og jeg prøver nå å knytte kontakt og si hei til Ole Andreas Wang. Nå avventer jeg å få et svar av Ole Andreas, og når han har svart meg, så kan jeg prøve å starte en konversasjon med han. Og se at Ola setter inn og skriver på chatten, ja, da kan jeg gå opp på toppen og velge enten å starte en lydsamtale eller sette en videosamtale. Og det jeg kan gjøre er at jeg kan også trykke her på pluss for å legge til flere personer i denne samtalen. Jeg trykker nå på videoanrop med Ole. Hei, Ole!
Hei, Magnus. Nå er vi oppe på vanlig Skype, og det som skiller her er at vi har egentlig veldig mange av de samme funksjonene som tidligere. Vi har en chat man kan trykke på for å skrive det man måtte ønske. Vi har denne knappen med to skjermer som er dele skjerm. Og her kan jeg velge å dele en av skjermene mine med Ole hvis jeg måtte ønske det. Og vi har altså basically veldig mye av den samme funksjonaliteten som vi hadde i Whereby. Da sier vi ha det på denne tjenesten, og så går vi over til Skype for Business. Skype for Business er noe du bruker på jobben. Og nå er Ole en kollega av meg, så da begynner jeg å skrive Ole, og der ser jeg Ole Andreas Wang kommer opp. Det du skal også vite, det er at i og med at han er grønn, så betyr det at han er online. Hvis man er gul, så er man logget på, men har ikke vært aktiv på maskinen på en stund. Nå dobbeltklikker jeg på Ole. Også her har jeg da valget mellom å starte en samtale med lyd eller en med video. Jeg prøver igjen med video. Trykker på start min video. Hallo i Skype Business. Hei Ole i Skype Business, og som vi ser så er det ganske mye det samme som vi opplevde tidligere. Her kommer det riktig nok noen feilmeldinger, men det skal vi ikke bry oss så mye om. Det pleier å fungere sånn noenlunde for det. Vi har chat også her, riktig nok på motsatt side. Vi har muligheter for å stoppe video, ordne lyd, og vi kan velge her å dele innhold. For eksempel la skrivebord. Og nå ser jeg at Ole skriver noe i chatten. Han kommer med et smilefjes, og da kommer det opp i chatten her borte. På delet skjerm så kan jeg velge del skrivebord. Og da velger jeg dette skrivebordet som vi er i nå, som jeg ønsker å dele med Ole. Noe som skiller seg ut i forhold til andre verktøy på Skype for Business, er at jeg nå kan gi kontroll til Ole på min skjerm. Så nå trykker jeg på gi kontroll på dette valget her oppe, og da må vel du, Ole, si ja til å ta over kontrollen på skjermen min. Nå har jeg kontrollen. Nå skriver jeg på din PC. Så for eksempel en veiledningssituasjon, så er dette veldig kjekt hvis man for eksempel skal vise noe på en datamaskin, så kan man ta over kontrollen. Og så må jeg etterhvert, så må jeg da stoppe denne funksjonen, da går jeg opp på toppen av skjermen, da kommer denne fram, og så trykker jeg på ta tilbake kontroll, og så er det tilbake jeg som styrer, og så stopper jeg også delingen av skjermen, og så er vi tilbake i den vanlige videomøtesettingen igjen. Nå har jeg flyttet meg over til Outlook og skal gjøre en avtale om et møte. Da inviterer jeg deltaker, så da går jeg på invitere deltakere. Så begynner jeg å skrive, finner Ole Andreas Wang, trykker på den. Men denne gangen så skal vi ha et videomøte, og da skal vi bruke Skype for Business. Så da går jeg inn, og så trykker jeg på Skype-møte, og så skriver jeg eventuelt inn den beskjeden som skal være til dette møtet, og så sender jeg denne møtet samtidig som jeg lagrer den i egen kalender. Og når det kommer opp en påminnelse om dette møtet, så kan alle møtedeltakerne klikke på denne linken som ligger her i mailen. Og de vil da komme inn i et felles videomøte i Skype for Business. Microsoft satser nå stort på samarbeidsverktøyet sitt Teams, også i forhold til videomøter. For i Teams så er det jo sånn at man tilhører et team med x antall medlemmer, og så kan man da gå ned, og så kan man bare starte et videomøte med teamet sitt inne i Teams. Vi har også muligheter å gå på anrop, der man kan lage hurtiganrop til enkeltpersoner, eller lage en gruppe som man vil ha videomøte med der og da, der man søker opp innenfor egen institusjon. Dette funker veldig godt innenfor egen institusjon, og funker veldig dårlig utenfor egen institusjon. Jeg kan også gå opp på toppen her, og så kan jeg begynne å skrive. Og der får jeg opp Ole Andreas Wang, trykker på den. Og her er det et par symboler som vi begynner å bli kjent med nå, nemlig dette med å dele skjerm, ringe telefon og ta videomøte. Vi prøver et videomøte. Hei, dette er Ole fra Teams.
Og da har vi kommet til Teams, og den har også noen nye muligheter som du ikke har så mange andre steder. For eksempel så, hvis jeg trykker på disse tre prikkene, nå ser vi at Ola har fått personer i bakgrunn, de er ikke sikkert vil være med, så kan man gå inn og velge gjøre bakgrunn uskarp med å trykke disse tre prikkene, og da forsvinner de andre i bakgrunn i samtalen. En annen spennende ting i Teams, det er at når vi trykker på del, så får vi mulighet til å dele alle programmene som er åpne i Teams, og vi kan dele for eksempel PowerPoint-presentasjonene som vi har hatt åpent i det siste, eller vi kan bla oss gjennom. Og borte til høyre her, så kan du velge at personer kan få lov til å bla gjennom for eksempel presentasjonen på egen hånd. Den andre styrken til Teams er jo at det er et samarbeidsverktøy, og at hvis man bruker dette som samarbeidsarena, så er det helt naturlig å bruke Teams som videomøteverktøy. Et annet lett tilgjengelig videomøteverktøy er Messenger i Facebook, eller som selvstendig app. Her har jeg funnet fram til Ole, og her kan jeg nå enten starte en vanlig samtale eller en videosamtale. Jeg trykker på start. Og nå må jeg tillate at Facebook bruker mikrofon og kamera, som i alle andre disse appene vi er i gang med. Jeg ringer opp Ole. Og der er Ole, og denne gangen så tar du det på mobiltelefon. Yes, hør noe nytt. Det er jo fint at den er tilgjengelig i mange forskjellige plattformer, og denne her er veldig enkel, så når jeg skal kommunisere med min mor og far, så er det som regel denne tjenesten jeg bruker. Den har en drawback, den har ikke muligheten å snakke med mer enn en person om gangen, og det er av og til vanskelig med skjermdeling hvis man er på devices som telefoner eller hvis man er på iPader. Og Ole bruker muligheten til å legge på litt layers oppe på sin video akkurat nå. Da har vi prøvd å gi deg et lite innblikk i diverse videomøteverktøy og diverse forskjellige funksjonalitet som skiller de. Men det du så håpentlig sitter igjen med, det er at dette med videomøteverktøy, det er ganske så likt. Det er lyd, det er video, og det er deling av skjerm, og så er det et par andre diverse tilleggsfunksjoner. I tillegg så må jeg jo si at det finnes to andre som vi ikke har vært igjennom, Google Hangouts, og kanskje ikke minst WhatsApp. WhatsApp er verdens største videomøteverktøy, og den er spesielt stor i Asia. Men vi valgte å ta utgangspunkt i de vi tror er mest aktuelle i forhold til å samarbeide mellom norske elever, norske studenter i en norsk utdanningssammenheng.